Ja, det er ikke noe pengle Jesus her i gården. Jesus vanner gården, halleluja. Her er det kraftens Jesus vi forkynner. Han som reiste Lazarus opp ifra graven, halleluja. Han er det som eier hele verden i sin hule hånd. Jesus Nazareeren, halleluja. Kom igjen. Han slakter hver en ondskap. Knuser all ondskap i Jesu navn. Det er ingenting som kan stoppe Jesus. Dermed basta. Halleluja.